kommandoen. Det er kommando. Det er datteren min. Jeg elsker deg. Arbeiten!
den Arm verloren. Lass sie entgehen! For deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Mamma, la meg bli med. Jeg har fått sette hammer og solen her. Vakna opp! Solveig, vakna opp! Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet.
Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann ved kajen. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg. Det her det distribuerer tungtvannet. Der vannet. Ich habe mein Mädchen auch verloren.
Den kommer jeg til å trenge. Bare to steder igjen nå.
må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den luken passer ikke inn. Det her, jeg må ødelegge alt. Det mer igjen. Jeg må komme inn I bunkeren.
tungtvannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? De ser ikke makt. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
weiter!